hånd ifra hennes smerte, få denne vonde kreften ut av hennes kropp. Jeg ber deg, kjære Jesus, gå inn i Conny nå, få ut kreften. Halleluja, Jesus er god. Pris til Jesus. Hei, ja. Hei. Hei. Vita. Hei. Hei, hei, hei. Åh, det er godt. Åh, bamsekos. Åh, klem Martha. Åh! Oh! Wow! Wow! Hvem begynner å sitte nå, da? Ja, litt mer twist på slutten der, så har du det. Mm. Visste ikke at du var hjemme. Du visste ikke at jeg var hjemme? Nei. Nei, ja, fordi jeg kom hjem nå, der. Ja. Se her, ja. Korset. Ja. Norges visjonær, ja. Det er det det går i. Altså, det er jo helt hysterisk, det er jo det. Er du ikke enig, Miriam? Det er jo helt sånn... Det er jo rart. Men det er jo ikke så ille, vel? Det er bare det at de kaller seg kristne, liksom. Det er... Nei, han er jo okeren vår. Show i seg selv, liksom. Jeg synes hun ikke er snill, jeg. Mm. Det er ikke så hyggelig at du snakker sånn om det. Ja, problemet er at det er skurket, ikke sant? Det er det som er... Og da må man ta avstand fra det, selv om det er onkel eller at det er veldig hyggelig. Det er bare viktig, jeg tenker i hvert fall det, at det er viktig at man har et klart skille, og at vi er tydelige på hvor det skille går. Og så lenge vi tar det med inn i vårt hjem, så er det litt vanskelig å...